Akkurat nå så står vi overfor den verste lakselussituasjonen vi har hatt på svært mange år. Det er meldt om store mengder med lakselus på sjøørreten i fjordsystemene våre, langt over dødelig nivå. Sjøørreten går opp i elvemunninger og elveutløp for å forsøke å avluse seg for å komme seg unna problemet. Kombinasjonen av lite snø i fjellet og lite nedbør nå i vår har medført at det er lite vatten i våre elver. Dette medfører at det blir svært lite ferskvatten i fjordsystemet vårt, noe som går ut over villfisken. Jo saltere saltvannet er, jo mer vekstvilkår er det for lakselusa, og jo verre er det for villfisken. Vi er dessverre der at vi ikke kan si at oppdrettsnæringen driver miljømessig bærekraftig. Dagens situasjon kan vi dessverre ikke leve med. Norges Jeger- og Fiskeforbund har derfor bedt om et hastemøte med fiskeri- og sjømatminister Odd Emil Ingebrigtsen.